Det var sånn ordentlig profesjonelle kameraer og ordentlig profesjonelt utstyr. Som var ufattelig morsomt å drive med. Og det er jo sånn man bruker til når man skal for eksempel ta opp andre ting som kommer på NRK og sånn underholdningsprogrammer og sånne ting da, som for eksempel Nytt på Nytt eller Skavlan og så videre og så videre. Og det jeg da sto, vi var omtrent sånn 6-7 stykker. Og da var det noen som var kamerafolk som sto bak kamera. Ja. Og så var det noen som var på en sånn bildemikser, som vil si at de styrte hva som skulle, hvilke kameraer som skulle være på sendingen, hvis dere skjønner hva jeg mener. Liksom, dere vet at det er ikke bare ett kamera som hele tiden er på under et opptak, liksom. Det bytter jo kamera stadig vekk under en sending, hvis dere skjønner hva jeg mener. Og oppgaven min var da å snakke under, via headset og sånn, snakke til de som var bak kamera, og si sånn, ok, kamera 2, zoom inn på gjest, imens du zoomer sakte inn. Og så gjorde jeg det, og så byttet jeg da til kamera 2, sånn at da de på streamen kunne se at jeg bytte, eller at kamera 2 var på. Selvfølgelig, de skjønte jo ikke at det var kamera 2, men dere skjønner hva jeg mener. Litt vanskelig å forklare. Så, og det er noe mest stressende jeg har vært borti, men utrolig morsomt også. Så da var det veldig hektisk med å si sånn, ok, kamera 2, du zoomer inn på gjest, sakte, samtidig som kamera 1 tar to split, eller hva sånn det heter, jeg husker ikke hva det heter, av både gjest og sånn programleder, og så tar kamera 3 og filmer publikum, liksom. Og alt det her skulle liksom skje samtidig som jeg skulle bytte hele tiden hvilke kamera som var av og på streamen, da. Og det, ja, det er hektisk. Men samtidig, jeg synes det var ufattelig morsomt, og det er noe av det mest morsomt som jeg har egentlig vært borti på medier og kommunikasjon, så nå husker jeg egentlig ikke hva poenget mitt var, egentlig. Men ja. Så sånn er det. Men ja, ellers, på medier og kommunikasjon så har du noe som heter, hvor søren er vi? Nå vet ikke jeg hvor vi er, da. Vent da, bor vi der? Det er bare å gå meg helt bort. Hallo, er din her? Jeg håper det. Ja, det er det. Håper jo. Jeg bare ante ikke hvor vi gikk den. Ok. Men, jeg husker egentlig ikke hva poenget mitt var med det UKM-greiene jeg begynte å snakke om. Men dere får litt sånn innblikk da, om hvordan det er. Så du finner på masse sånne kule ting når du går media og sånn. Var ikke døra her? Nei vel. Og så finnes det masse andre ting da, som dere finner på. Men det er jo masse andre ting også. For eksempel så er det noe som heter PTF, som er et par ganger i året, tror jeg. PTF, aner jeg ikke hva det står for, men det er rett og slett, du kan gjøre hva du vil, egentlig, som har liksom på en måte noe for media, eller et eller annet sånn, det er veldig, hvorfor gjorde jeg det? Det er veldig sånn, spiller ikke helt så veldig mye rolle hva du egentlig gjør. Det er veldig fritt da, på en måte. Jeg tror man lønner meg ikke en ny chest. Nei, vent, her har vi den. Jeg bare putter alt inn, jeg orker ikke å organisere noe, kjenner jeg. Så det er veldig fritt da. PTFs er rett og slett, du får et par uker eller tre uker på deg, hvor du kan lage absolutt hva du vil. Nå driver jeg vei med hendene her, men det ser jo ikke dere. Så da får du en såpass god tid, eller du får den tiden du trenger. Eller ikke det engang, kanskje. Det kommer vel an på hva du gjør da, men du får tre ukers tid omtrent, og så skal du da ha et prosjekt, hvor du da gjør rett og slett hva du vil. For eksempel, dere første av dere har kanskje sett den der Bear Grylls Junior-filmen jeg lagde.
Sånn. Den lagde jeg PTF-en. Der fikk jeg et par eller tre uker på meg til å velge hva jeg ville, og så valgte jeg rett og slett å skrive opp et manus og finne ut hva jeg ville ha, hvor jeg skulle være, og sette opp en plan, et storyboard. Et storyboard er rett og slett en litt forenklet tegneserie av hvordan du vil ha filmen, da, sånn at du får et litt innblikk av hvordan det er. Og så videre og så videre. Veldig god planlegging. Rett og slett, døde den grisen, det gjorde den. Thank you. Og så starter du rett og slett med å filme. Så den har jeg da laget i en PTF. Vi har hatt PTF to ganger. Jeg glemte å si det, men alle medier- og kommunikasjonslinjer har PTF da. Så det er ikke bare liksom der hvor jeg går. Men alle skoler har PTF. Det er som en sånn... Jeg er veldig dårlig på å huske ord nå, fordi det er rett og slett sånn... en plikt, på en måte. Det er en... Hva heter det for noe, dere? Jeg husker rett og slett ikke hva det heter, men det er... ja, rett og slett noe du må gjennom i løpet av året, da. Men jeg synes det er veldig, veldig chill, egentlig. Det vil si, vi hadde faktisk for 2-3 uker siden, så hadde vi PTF. Men da valgte jeg faktisk å jobbe i UKM, da. Så jeg har jobbet sånn en måned med å forberede meg til UKM, også nå på lørdagen som var, faktisk. Nå vet ikke jeg når jeg laster opp den her, da, men 15. tror jeg det var. 15. Lørdagen 15. tror jeg det var. Eller 16. Jeg er litt usikker. Så var det UKM, og så, ja. Så, ja, jeg valgte rett og slett å jobbe for det, i stedet for å velge hva jeg ville gjøre i to uker. Men det angrer jeg absolutt ikke på, for det var... morsomt, ass. Det, hvis du noen gang får spørsmål om du vil jobbe på UKM, si ja. Så ja, men nå tror jeg rett og slett at det begynner å bli mørkt. Oi, nå ble himmelen veldig rød, og så ble den plutselig helt blå. Rød, blå. Babu. Neida. Ok. Jeg tror, ja, nå har jeg bare forsnakket meg veldig, jeg vet ikke hvor lang tid det har gått engang. Men jeg tror jeg etter hvert skal begynne å avslutte. Var det mer iron her? Det var det. Vet du hva? Skal vi bare... Vi mekker oss litt rann... sånn der i iron panties. Sånn. Rett og slett den. Sånn. Der. Ok. Nå er vi egentlig litt mer prepared. Ta-da! Ok. La oss... get away of it. Ok, greit. Der har vi en endermen. Jeg bare prøver å... Det vi nesten kan gjøre, egentlig, er bare sånn... i slutten av hver episode, eller sånn, bare prøve å finne noen endermans ute her. Og så har vi jo alle disse andre tingene, som har jeg en... hei, du. Enderman. Vent da, jeg tar han her først. Hei, du. Ok, nå er det trygt, ikke sant? Nei. Skal begynne med dette igjen nå. Hei, du! Oi. Nei, vær sånn ikke skremme, jeg. Jeg hater endermans. Er du der nå? Har du en blokk til meg? Har du en blokk til meg? Yes, jeg fikk en enderpearls. Heftig shit, bror. Ok, jeg tror jeg vil slett røpe tilbake. Har vi funnet noen diamanter egentlig? Det husker jeg. Hei du. Ok, nå begynte det faktisk å bli litt farlig. For nå er det en sånn en snipper. Eller en skeletor, som vi liker å kalle det. Herregud da. Der ja. Ja, vi har flere. Det vil ikke jeg bry meg om. Jeg bare dobbeltsjekker. Hei du. Jeg bare dobbeltsjekker om det ikke er noen flere endermans her. Fordi det kan være greit å bare... jeg har faktisk Optify nå. Der var det masse skumle folk. Det tør jeg ikke. Der er det sopp. Det er sånn i stavfresen. Ok, vi bare løper. Ok. Nei, nå løper vi hjem. Og så tror jeg avslutter. Vi fikk et par enderpearls i løpet av episoden da. Jeg tror nesten jeg må skaffe meg en lootingsverd. For det skal jeg love deg var effektivt. Jeg hadde en server, som jeg nevnte i forrige episode. Eller i denne episoden her. Litt husk på om jeg kommer til å dele opp den her. For jeg recorder nå to episoder, tror jeg. Med mindre jeg bare velger å ha han som en. Vi får se. Men da snakket jeg om at jeg hadde min egen server, hvor jeg da kom til Lend. Og da hadde jeg en diamondsverd med looting 3. Og da fikk jeg jo 4 enderpearls, sånn nesten hele tiden. Så det var jo fryktelig lett å få enderpearls.
Så det ble mye lettere. Ja, vi har ikke noe... vi har hverken diamonds eller enderpearls. Vet du hvor mye mat fikk vi? Gud, det er meg, vi fikk mye mat. Ok, da la jeg rett og slett dette her står til neste gang. Sånn. Ta jeg avslutter nå. Jeg håper du fikk litt sånn inspirasjon da, til media. Jeg vet ikke helt hvor mye jeg fikk... hvor mye informasjon jeg fikk gitt dere akkurat om media. Jeg gikk veldig mye sånn i noen veldig få ting. Men om du er lei liksom skolen og sånn, sånn vanlig fag, selvfølgelig så er det litt grann sånn vanlig fag i media også, men vi har 3/4 har vi med media. Og resten er sånn vanlig fag, så det er sånn gjennomsnittlig sånn to timer med vanlig fag om dagen, og så er resten media, så det er ganske mye media. For å si sånn. Så hvis du er veldig interessert i video, teknologi, holdt opp å si, og film, bilder, og så videre, kan jeg absolutt anbefale medier og kommunikasjon da. Men da tror jeg rett og slett at jeg sier ha det bra. Tusen takk for meg, og så håper jeg at vi snart får slått ut Ender Dragon. Greit, ha det bra.